Dette et klipp vi, som ikke trenger noen introduksjon. Dette kan vi diskutere etterpå. Ja. Hei. I dag skal jeg vise dere hvordan man retter håret med Cosmo rettetang. Hei. I dag skal jeg vise dere hvordan man retter håret med denne. Cosmo rettetang. Verdens beste, spør du meg. Det tar cirka 5 minutter, så følg med. Dette er ikke greit. Hvis faen, det er ikke greit. Hva, ja, hva skjer her? Altså, jeg har så, altså, hjertet dunker nå. Altså, det er en sånn rar reaksjon. Du tisser på deg. Dette skjer ting her nå. Jeg vet ikke, det knyter seg i meg nå. Ja. Jeg er sjokkert. Det verste her er at jeg var ikke 17 år. Nei, det var jo ikke det. Det er ikke så lenge siden. Nei, skal vi si, jeg var 28. Like gammel som meg da. Ja. Hva er det? Nei, det må jo være denne bloggen din. Ja, det er også, ja, jeg hadde jo, ja. Jeg hadde jo en blogg. Ja. Jeg tappte et veddemål, måtte opprette en blogg. Det startet der. Ja. Og da hadde jeg en slags, ut av kontekst, så ser det her rart ut. Og jeg skulle da liksom parodiere en av bloggere som hadde sånn rettetang-video, men at jeg måtte gjøre meg så mye til. Ja. Men hvor har jeg fått tak i det? Ja. Det kan jeg avsløre ikke i kildene mine.